Du hadde jo en annen historie, Robert, om et eller annet lys inne i Stavanger, med Madla, Lundsvågen. Lundsvågen? Ja. Ja. Altså, da var det sånn at hvert år, den 20. mars, så hadde jeg UFO-opplevelser. Ja. Det er mange år etter hverandre. Og så var klokka da 11:15 den 20. mars 1995. Og jeg ser på klokka, nå er jo klokka 11:15, og føler meg skuffet for at det ikke var kommet noe UFO-greier. Så plutselig så ser jeg da et kraftig lys som kommer fra øst. Så jeg tenkte vel, det kan være nattfly eller noe sånt fra Gardermoen eller Kjevik, så det het den gangen. Men så stoppet jeg jo bilen og tok siktepunkt for å se om det bevegte seg. Nei, det gjorde ikke det. Det sto helt stilt. Ingen bevegelser. Og så begynte det plutselig å gå rett ned til venstre og så nedover i retning mot Lundsvågen. Og da tenkte jeg, nå skjer det noe. Og da begynte hjertet å banke kraftig, altså. Keiv etter pusten. Og tråkte gassen i bånn og kjørte mot Lundsvågen. Og det tok 4 minutter bare ned der, så var jeg der. Og da ser jeg kraftig lys som er bak en vold, for der holdt de på å grave og lage til svære hauger med deponerte hauger som midlertidig. Så ut som svære berg. Og så parkerte jeg bilen, og så gikk jeg ut av bilen og tenkte nå skal jeg få kontakt med dem. Endelig få skikkelig kontakt. Og gå rundt denne volden der på baksida. Da er klokka fremdeles litt før 12. Sånn at det passet jo veldig godt med tid og dato. Så var det jo det at det jeg husker her i dette tilfellet her, er at jeg var på vei mot bilen og følte meg skuffet at jeg ikke hadde opplevd noe, at det ikke var noe. Og satte meg rett inn i bilen, og så kjørte jeg hjem. Og det var ikke mange minutter, men det var 5-6 minutter, så var jeg hjemme. Reiste hjem og var pottesura. Da ser jeg jo på klokka at klokka var litt over 2. Og hvordan i alle dager skulle det gå 2 timer på det? Så det er et tidstap på 2 timer. Det har ikke vært noe regresjon der igjen? Nei, ikke det hele tatt. Men det har jeg veldig lyst til å gjøre. Ja. Å ta en regresjon på det. Og finne ut hva som hadde skjedd. For jeg har lest mye om det, at hvis noen blir tatt inn i romskip, så skal de ikke huske dette her. Det ligger i minnene, og så dukker opp på rette tid når du får bruk for det du har opplevd. Men jeg er jo veldig nysgjerrig, så jeg har veldig lyst til å finne ut om det skjedde noe der. Og hvordan kan ellers 2 timer forsvinne? Nei, det er et godt spørsmål, vet du, så. Ja. Du får ta oss og fortelle resten når du går i regresjonen. Det skal jeg. Ja.